Arme tänkte du med, har jeg spart deg hjemme, og jeg aldri alene. Jeg nok ikke retorisk for å briljere med ord. Det for at du skal forstå meg, og til ære for min far og min mor. For i en verden i refleksjon og åndelig kontemplasjon, finner vi alle en ro der våre tanker kan gro. Verden uten symbolikk kan fanges av et eneste blikk. For alt som blir blottet for sansen kan gjenspeiles av leppene stansende. Blant de sluknede stjerner i utkanten av mitt univers, har jeg spart deg en måned hvor du alt for meg. For i en verden i refleksjon og åndelig kontemplasjon, finner vi alle en ro der våre tanker